Nå gikk du over tiden, Bård, men du fikk med deg veldig mye på den korte tiden, det må jeg si. Da var det Kåre Jørgensen fra Rogaland, deretter Jan Arild Ellingsen fra stortingsgruppa. Vær så god. Dirigenter, landsmøte. Når jeg hørte på Bård her, så lurte jeg på om det var samferdselspolitikk han skulle snakke, eller det var finanspolitikk han, for han var veldig flink med tall. Men det er kanskje det du satser på i neste periode, Bård, å gå inn i finans. Fremskrittspartiet, et parti av folket, et parti for folket, partiet for folk flest. Høres ikke det bra ut? Jeg synes det høres veldig bra ut. Vi er ikke et eliteparti. Vi er ikke et eliteparti som en del andre partier er. Vi er et parti av folket, for folket. Dette er demokrati. Demokrati, ja, hva er nå det? Demokrati er så mye. Dette er også demokrati. Prosessen for utarbeidelse av vårt prinsipp og handlingsprogram, det er også demokrati. Prosessen har vært demokratisk. Den har foregått på alle nivåer. Den har foregått ned til lokalnivået, ned til den enkelte av oss, ned til folk flest. Det er demokrati. Ytringsfriheten har også preget prosessen. Man har hatt lovet meninger, man har hatt lov å være uenig, man har blitt hørt, man har diskutert, og man har kommet fram til et resultat. Ja, det hadde vel vært veldig enkelt hvis Per og Per bare kunne sitte her og diktert og sagt, sånn vil vi ha programmet, sånn skal det være, ferdig med det, men det har de ikke gjort. De har styrket demokratiet i sin prosess. Men når vi snakker om demokrati, så må vi vite hva demokrati blant annet bygger på, og hva som blant annet ligger som forutsetning for å opprettholde demokratiet. Vår frihet. Vi må ha forsvar. Vi må ha et forsvar som kan trygge sikkerheten. Trygge vårt demokrati. Trygge vår frihet. Vi må ha et forsvar som kan trygge sikkerheten både ute og hjemme. Et forsvar som er styrka, et forsvar som er godt, et forsvar som er forankret i folket. Trusselen i dag er litt forskjellig fra det den har vært før. Det tar vi inn over oss. Vi må derfor være til stede der det er behov for å bekjempe trusselen. Vi må ta del i internasjonale operasjoner, men vi må ikke glemme at det kan være en trussel også her hjemme. Og hvordan møter vi da den trusselen? Ja, jeg bare spør. Politiet har lite ressurser. Forsvaret har lite ressurser. Det bygges ned. Hva har man igjen for å trygge vår sikkerhet og garantere vår sikkerhet? Vi må ha et forsvar forankret i folket. Av folket. For folket. Jeg er litt opptatt av Clausewitz, som har sagt mye rart i den tiden han, hva skal jeg si, regjerte. Men en av de tingene han har sagt, og som han har flagget, det er sammenhengen mellom den utøvende makt, mellom den militære makt og folket. Altså folkeforsvaret, verneplikten. Skal vi ha en verneplikt, så må det være en skikkelig verneplikt. Ikke den kvasi-verneplikten vi har i dag, hvor bare et fåtall blir kalt inn. Vi må styrke, vi må ha tilbake den verneplikten som var. Vi må trygge vårt land. Vi må trygge vår sikkerhet. Sikre folket. Ryggraden i vårt forsvar er folket, verneplikten. Og bare til slutt når det gjelder programarbeidet. Programarbeidet som har en skikkelig godt forankring i folket. Det er ikke diktert til folket, men det er for folket. Et veldig godt grunnlag når vi skal inn i regjering. Og til programkomiteen til slutt. Tillitsvalgte og alle i FRP. Godt program
Vel blåst.